สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นมารักแม่พูดสิคะเห็นมารักแม่อีดอกสุสกาบีพี่นะเห็นมารักแม่พูดสิโอ้ดอกสกาบีดอกพี่นะวัคซีนนะวัคซีนอะไรไม่ยังไม่ถึงเวลาDog is gonna be a vaccine for my boy. ฉีดตรงไหนบูดแล้วก็สติ๊กฮัทในแขนเหรอในแขนแต่บูดต่อเจ็บไหมไม่เจ็บมันจีนบูดโอ้ทับคุณมาลบซีดีดิวัคซีนอะไรEngelig så vet du ikke om det er vaksin, egentlig. Er det vaksin? På en måte så er det vaksine. Men på en sykdom bruker man ikke blotter. Da bruker man i hvert fall ikke bandasje. Og da har ikke en vaksin en sykdom. Så da er det din tur, mamma.วันนี้ไปไหนมาวันนี้เห็นมาว่าซูฟรีเล่นคนเดียวไม่กวนมามาโอ้ดาไอ้คุณตุ๊บแกคุณท้อเจสกิจกูมองฟาดไปกี่ล้านอ่ะฉันจะบริกันเต็มนะพอสิงห์นิดหนึ่งทีฉันหาได้อีกแค่สุกตอนไอ้หนูมองหาดมันพอสิงห์นิด10 minutter. Og da skal mamma få lov til å ta til klasse når det ikke slutter å blør. Ja, det. Men jeg er ikke klar enda. Og nå blør det ikke, så nå kan mamma egentlig ta det av, og jeg bruker den 10 minutter. Jeg liker den ikke på fingeren min. Ja, det.Så nå slutter det å blør, så da skal mamma få ta den plasteret av. Ok. Så da skal du få ta det av nå. Jeg brukte den 10 minutter. 10 minutter? Ja. Hør du? Jeg brukte 10 minutter. Og da skal telefonen min være din. Så, mamma, kan du være...Som du, kan ikke du være dem som tar vaksine i kroppen? Du kan ikke dette være vaksinsprita som kan ta sånn? Ok? Kan ikke dette være vaksin som kan bare... Så da... Hallo, nå skal jeg ta vaksine, så da...For han vaksine, da har han det. Så da skal jeg ta vaksine, ha det. Ok, hei, skal jeg ta vaksine på meg? Så fri. Og så må du ta plaster på meg, det der, plaster der. Fint. Jeg var flink. Hadde doktor. Samme. Doktor, kan du reparere babyen min? Samme by, ja. Samme.Hei, hallo alle sammen. I dag har vi veldig problem for våre mange riper. Og så er laven så høyere.
Mamma. Vad du han ska göra? Jag ska fri den är så små. Ja, bra mamma. Icke se på mig. Hallå alla sammen. Du ledde av mig. Den vanngruppa här. Den kallade kattegruppa var mig. Han hör på video. Och vi njöter. Bar. Ding!